Velkommen til NDLA TV. Mitt navn er Jone Nyborg, og i dag skal vi lære litt om iPad i skolen. Vi har besøkt skoler i Kristiansand og Sandnes, men aller først skal vi ha nyheter. NDLAs nye YouTube-kanal har passert 100 000 visninger. Kanalen ble lansert til skolestart høsten 2012, og har raskt oppnådd suksess. Gjennom YouTube-kanalen Video NDLA kan du enkelt finne spillelister i ulike fag, som eksempelvis norsk, engelsk, mediefag og restaurant- og matfag. Nytt i 2013 er at NDLA nå produserer et nyhetsbrev som du kan abonnere på. Brevet sendes ut på e-post og har som mål å formidle nyheter fra NDLA, samt faglige oppdateringer. Du kan selv velge hvilke fag du ønsker oppdateringer om på siden omndla.no/nyhetsbrev. Utdanningsdirektoratet har satt i gang en gjennomgang av læreplanene i norsk, naturfag, samfunnsfag, matematikk og engelsk. Høringsfristen på de nye fagene er satt til 5. mars. NDLA oppdaterer fortløpende sine fag og skal være klar med oppdaterte digitale læremidler til skolestart 2013. I Sandnes har de valgt en litt annen tilnærming når det gjelder nettbrett i skolen. På Vågen videregående har de begynt med de ansatte. iPad til alle ansatte. Dette er et prosjekt som prøves ut på Vågen videregående skole i Sandnes. Skolen ønsker å styrke den digitale kompetansen. Ja, så vi startet opp her med iPad-prosjektet vårt for ett år siden. Og det er en utlånsordning som alle ansatte som vil kan være med på. Det er nå 150 av 165 ansatte som er med, og det er vi veldig fornøyde med. Det har vært bra, og jeg tenkte i begynnelsen at dette er gjerne ikke noe som jeg trenger i min jobb, men det har gjort ganske mange ting enklere. Vi har den blant annet med når vi har kontormøter, og gjør notater til referat, og i stedet for å sitte med papir og blyant. Nå jobber jeg i store klasser, altså på 45 elever. Og det å på en måte være låst til en prosjektor eller til et sted i rommet, det er ganske vanskelig å ha oversikt over klassen. Så med iPaden så er jeg mye mer mobil, jeg beveger meg mye mer rundt, og har på en måte bedre oversikt i klassen. Så det synes jeg er veldig ok. Olesen mener at dette kan bli en ny start for mange av de ansatte. Med iPaden som arbeidsverktøy jobber de på en ny måte som fremmer samarbeid. De har også møtesteder der ansatte kan dele sine erfaringer. Vi jobber på den måten at vi deler erfaringer underveis. Vi deler på tvers i hele organisasjonen. Spesielt i starten var det viktig. Da hadde vi delekaféer, og vi viste hverandre tips og triks og satt i gang. Og det som var også viktig der, det var det at mange fikk en litt sånn ny digital start. Det var lov å spørre igjen, for det var det vi la opp til. Vi skulle dele og hjelpe hverandre. Jeg opplever at det er litt sånn godteristemning når vi kommer på disse delekaféene, og litt sånn, nå skal jeg vise hva jeg har funnet. Så jeg prøver gjerne å selge sin app da. Jeg har blitt veldig begeistret for en spesiell app. Men det som er veldig bra med de delekaféene, det er at folk tester ut helt ulike ting. Så i stedet for at du sitter hjemme og prøver å teste ut 200 apps, så kan du få tips om en sånn 4-5 skikkelig gode. I undervisningssammenheng har de fått koblet opp iPadene til storskjermer i klasserom og auditorier via Apple TV. Dette gir nye muligheter både for lærere og elever. Læreren som leder kan bevege seg fritt i rommet. Du kommer mye nærmere elevene, tettere på i forhold til å aktivisere dem. Du kan gi iPaden til elevene, og de kan være med og skrive og fylle ut. Du kan ta et bilde av det de holder på med og få det opp på storskjermen, og så kommentere det i fellesskap. For til elevene så gir det jo litt kredd også. Å stå der og på en måte bruke iPaden og ha kontroll på Apple TV, og at det er den nyeste teknologien, at du ikke står der og ikke får på prosjektoren, du vet ikke helt hvor du skal starte PC-en din. Eller. Det nye verktøyet har vist seg å være svært fleksibelt og har kommet til god nytte for ledelse, lærerne og andre ansatte ved skolen. Vi har en sånn felles økt med blant annet bruk av tankekart her i november. Og da, det var noe alle var med på sammen, og når vi gikk ut derfra, så tenkte vi, hvordan skal vi bruke dette på helt forskjellige ting. Alt fra noen på renhold som holder på med fagprøve og kan sitte og jobbe med tankekart, til historielæreren som kan bruke tankekart for å involvere elevene og starte med et årstall og få dem med videre. Sånn at vi kan nå lære ting og apper felles, men vi bruker det forskjellig. Kristiansand Katedralskole Gimle har satt i gang et iPad-prosjekt i en av klassene sine.
Reporter Brita Sørli-Jernes har sett nærmere på dette. Jeg synes iPad er veldig bra for elevene. Det blir mye gøyere å lære ting. You're going to work in groups. Tilsynelatende er dette en helt vanlig klasse i en videregående skole. Men takket være et forsøksprosjekt med iPad i skolen, har hverdagen til disse elevene blitt mange kilo lettere. Vi slipper å drasse med 10 bøker i sekken. Det har vi bare med iPaden og en ganske grei app som heter Brettboka. Bare trykker på den, så åpner du bare opp boka di. Og den blir oppdatert, og du kan zoome inn på bildene veldig nærmere. Det er veldig genialt. Tingene som er bra, det er jo for eksempel sånn som vi holder på når vi laver presentasjoner. Vi laver de forskjellige programmer, vi lærer hvordan å bruke det. Og for eksempel sånn iMovie. Det er nesten som å lage video med bilder, og så kan du ta opp stemmen din der du snakker om bildet liksom. Og så lager du en presentasjon eller en kort film ut av det. Flere av elevene foretrekker fremdeles PC når de skal skrive lengre tekster. Og distraksjonene er blitt enda vanskeligere å motstå. Likevel er erfaringene så langt i prosjektet positive. Jeg føler i hvert fall at de lærer mye bedre på denne måten enn bare vanlig tavleundervisning eller å bruke PC. Fordi når verktøyet er såpass godt, så slipper de å bruke så mye tid på det. Og de har mye mer tid til selve læringen. Da har jeg besøk i studio av pedagogisk IT-rådgiver i Vest-Agder fylkeskommune, Philip Kaspersen. Og Philip, hvorfor er nettbrett på vei inn i skolene? Jeg tror det er på grunn av dingsen selv. Og når skolefolk som du og IT-folk som jeg begynte å bruke dette, så fant vi ganske fort ut at dette er en revolusjonerende dings, egentlig. Og etter hvert som vi fikk erfaring med økt utvalg av apper, så vi den pedagogiske gevinsten av det. Og hvis du ser på denne dingsen i seg selv, så er han liten og hendig, lydløs, han har batteri som varer hele dagen. Han har en trykkfølsom skjerm som er så enkel å bruke at en toåring kan gjøre det. Og ikke minst, du er kjapt i gang med arbeidet. Du slipper oppstart, du slipper pålogging og så videre. Kort sagt så fungerer denne sånn som teknologi bør fungere. Han gjør det enkelt og intuitivt. Og fjerner barrierer mellom elev og produktiv bruk av teknologien. Det er litt rart å tenke på at forsøkene med iPad begynte for et års tid siden, og nå har halvparten av alle fylkeskommuner i landet ett eller flere prosjekt pågående. Hva råd vil du som IT-rådgiver gi til de som ønsker å komme i gang med bruk av iPad i skolen? Jeg tror jeg vil si tre ting. Det første, det er ganske generelt, men det er veldig viktig. Begynn med pedagogiske målsetninger. For veldig ofte når vi skal teste ut ny teknologi, så begynner vi med teknologien, og så blir det den som styrer. Men det vi egentlig er på jakt etter, det er jo læringsgevinsten som trer i kraft når eleven møter teknologien. Hva skjer da? Og hvordan kan vi utnytte det best mulig? Så begynn med pedagogiske målsetninger, og la det styre valget av teknologi. Det andre, jeg vil si, det er å lytte til erfaringer som andre har gjort. Da slipper du å gå i de samme fellene som de har gjort, og du stiller mye bedre forberedt på de utfordringene som du vet vil komme. Det tredje, det er også litt generelt, men jeg tenker at i norsk skole så er vi alt for dårlige til å tenke nytt. Så bruk et sånt prosjekt som en katalysator til å tenke nytt. Veldig ofte så setter vi egentlig bare strøm på gamle metoder, men et sånt prosjekt får vi sjansen til å begynne fra scratch. Glem hvordan vi har gjort ting før, bli enige om hvordan vi bør gjøre det. Og bruk dette prosjektet da, som et utgangspunkt for det. Og sagt at du nå treffer på en ny lærer eller en elev som akkurat har fått en iPad. Mm. Har du noen tips til apper de kan begynne å bruke? Ja, det er vanskelig å velge. Jeg har over 100 apper på min. Men hvis jeg skal si tre sånn på sparket, så ville jeg sagt Evernote eller OneNote, det er notater. Og jeg ville definitivt sagt Dropbox, som er filsynkronisering i skya. Og så tror jeg ville sagt Paper, som er en app som du kan bruke iPaden til å tegne og fargelegge og lage kreative tegninger og så videre, kunstverk. Mm. Tusen takk, Philip. Det var det vi hadde i dette programmet. Neste sending skal dreie seg om spill i skolen.
Følg med på NDLAs YouTube-kanal, Video NDLA. Takk for meg.